Human rights is, that's a good question. Human rights. Well, that's a tough one. Wow. I don't even know how to give that a definition. I would probably have to do a little bit of homework or something. Any right that I think any, just as a normal, you know, human, any... The rights that humans have? That's a very large debate. Menneskerettigheter betyr mange ting. Du kan spørre 20 personer, og de vil gi 20 forskjellige opinioner. Jeg vet ikke, det er en komplikasjon. Skal vi bare ta for granted at de er der, men vi ikke considerer hva de er. Menneskerettigheter er rettighetene man har, simpelthen fordi man er et menneske. Det er hvordan man instinktivt forventer og fortjener å bli behandlet som person, så som retten til å leve fritt, og si hva man mener, og bli behandlet som likeverdig. Det er mange slags rettigheter. De fleste gjelder en viss gruppe. Men menneskerettigheter er de eneste som gjelder absolutt alle og overalt. Det vil si barn, gamle mennesker, fattige, basketballspillere, søppeltømmere, rappere, lærere, afrikanere, indianere, albanere, kristne, muslimer, kabbalister, ateister, din mor, din far, din nabo og deg. Alle har de eksakt samme menneskerettighetene. Med andre ord er de universelle. Men fortsatt er spørsmålet, hva er de? Name human, the human rights. What the human rights are? The right to live. Equality between all peoples. Right to religion, the right to... Is there supposed to be a list somewhere I should be aware of? Ifølge de Forente Nasjoner er det i alt 30 menneskerettigheter, som normalt buntes sammen og simpelthen blir kalt menneskerettighetene. De er alle listet i verdenserklæringen om menneskerettighetene, som er verdens mest aksepterte dokument om emnet. Men det tok lang tid før det ble til. I begynnelsen var det ingen menneskerettigheter. Hvis man var sammen med de riktige folkene, var man trygg. Hvis ikke, tja, så var man det ikke. Men så var det en fyr som het Kyros den Store, som bestemte seg for å endre på det. Etter han erobret Babylon, gjorde han noe virkelig revolusjonerende. Han kunngjorde at alle slaver nå var frie til å gå. Han sa også at folk skulle være frie til å velge sin egen religion, uansett hvilken gruppe de var med i. De innskrev hans ord på en leirtavle, kjent som Kyros sylinder. Og slik så menneskerettigheter dagens lys. Ideen spredte seg hurtig til Hellas, til India og til sist til Roma. De merket at folk helt naturlig fulgte visse lover, selv om de ikke ble fortalt at de skulle gjøre det. De kalte dette naturrett, men denne ble stadig tråkket på av makthavere. Ikke før 1000 år senere, i England, klarte de å få kongen til å samtykke i at ingen kunne tilsidesette folkets rettigheter, ikke engang en konge. Folks rettigheter var endelig anerkjent, og de var nå sikre i forhold til makthaverne. På en måte. Men før kongen helt forsto at alle mennesker er født like, var det nødvendig med en gjeng britiske opprørere som erklærte sin uavhengighet. Det betyr ikke at han likte ideen, men han kunne ikke stoppe dem, og Amerika var født. Franskmennene fulgte rett etter med sin egen revolusjon, for sine rettigheter, deres liste var lenger, og de insisterte på at disse rettighetene ikke bare var funnet opp, men at de var naturlige. Den romerske ideen om naturrett var blitt naturlige rettigheter. Dessverre var ikke alle begeistrede. I Frankrike besluttet en general ved navn Napoleon å avløse det nye franske demokratiet og kronet seg selv som keiser over verden. Og det lyktes nesten. Men de europeiske nasjonene sluttet seg sammen og vant over ham. Og menneskerettigheter var igjen et meget aktuelt tema. De underskrev internasjonale avtaler som gav mange rettigheter over hele Europa. Men bare i Europa. Disse rettighetene gjaldt ikke i andre deler av verden, som ble invadert, erobret og utbyttet av Europas stormakter. Men så besluttet en 24 år gammel jurist fra India å si fra. Hans navn var Mahatma Gandhi, og stilt overfor voldsmakt insisterte han på at alle folk på jorden hadde rettigheter, ikke bare i Europa. Til slutt begynte til og med europeerne å si seg enig. Men det skulle ikke bli så lett. To verdenskriger brøt ut. Hitler utryddet halvdelen av den jødiske befolkningen på jorden i forferdelige nazistiske dødsleirer. I alt 90 millioner mennesker døde. Aldri før hadde de grunnleggende menneskerettighetene kommet så fryktelig tett på å forsvinne for evig og alltid.
og aldri hadde verden hatt så stor bruk for en endring. Så jordens nasjoner kom sammen og dannet De forente nasjoner. Deres grunnleggende formål var å bekrefte troen på grunnleggende menneskerettigheter, på menneskets verdighet og verdi. Men hva var menneskerettigheter? Var det Kyros kunngjøringer? Romas naturrett? Frankrikes erklæringer? Alle syntes å ha deres egen idé om hva menneskerettighetene burde være. Men under Eleanor Roosevelts ledelse ble de endelig enige om en gruppe rettigheter for absolutt alle. Verdenserklæringen om menneskerettighetene. Den franske ideen om naturgitte rettigheter var til sist blitt menneskerettigheter. Så for å oppsummere, først var det bare noen få heldige som hadde noen rettigheter. Inntil en av dem bestemte seg for at, vel, andre mennesker burde også ha noen rettigheter. Det var flott, men alle var ikke enige i det. Og det tok bare noen tusen år med krigføring, erklæringer og enda mer krigføring før alle til slutt var enige om at menneskerettigheter burde gjelde for alle. Og alle levde lykkelig til sine dagers ende. Men det er et lite problem. Hvis folk har rett til mat og husly, hvorfor dør 16 000 barn så av sult hver dag? Et hvert femte sekund? Hvis folk har ytringsfrihet, hvorfor er tusener i fengsel for å si hva de mener? Hvis folk har rett til utdannelse, hvordan kan det være at mer enn 1 milliard voksne ikke kan lese? Hvis slaveri er avskaffet, hvorfor er 27 millioner mennesker slaver i dag? Mer enn dobbelt så mange som i 1800. Faktum er at verdenserklæringen om menneskerettighetene ikke har status som lov. Og på tross av ytterligere dokumenter, konvensjoner, traktater og lover, er den stadig ikke mer enn noen ord på et stykke papir. Så spørsmålet er, hvem vil gjøre ordene til virkelighet? I have a dream today. Da Martin Luther King marsjerte for svartes rettigheter, marsjerte han for rettigheter som De forente nasjoner hadde garantert i nesten 20 år. Men han marsjerte likevel. Da Nelson Mandela protesterte mot sosial urettferdighet i 1990-årene, hadde Sør-Afrika erklært seg enig i å avskaffe slik diskriminering allerede nesten 40 år tidligere. Men han kjemper likevel. De som kjemper i dag imot tortur, fattigdom og diskriminering, er ikke giganter eller superhelter. De er mennesker. Barn, mødre, fedre, lærere, fritt tenkende individer som nekter å være tause. Som innser at menneskerettigheter ikke er en historietime, at de ikke er skrevne ord på en side, de er ikke taler eller reklamer eller PR-kampanjer. De er de valg vi foretar hver dag som mennesker. De er det ansvar vi alle deler. Å respektere hverandre, å hjelpe hverandre og å beskytte dem som har bruk for det. Som Eleanor Roosevelt sa, når alt kommer til alt, hvor er det de universelle menneskerettighetene begynner? På små steder, nær hjemmet, så nærme og så små at de ikke kan ses på noe verdenskart. Og dog er det verdenen til den enkelte person, nabolaget han bor i, skolen eller universitetet han går på, fabrikken, gården eller kontoret hvor han arbeider. Det er steder som disse hvor alle menn, kvinner og barn søker de samme rettighetene og mulighetene, den samme verdigheten uten diskriminering. Hvis disse rettighetene ikke betyr noe der, vil det bety lite i et hvilket som helst annet sted.